Ja, Ylva. Det 2 uker med praksis her på Mallorca toppfotball som personlig trener og styrer styrkeøktene her. Hvordan har de 2 ukene her vært, synes du? Ja, veldig gøy da. Veldig gøy å få min første praksis som personlig trener. Og veldig gøy gruppe å ha med å gjøre. Veldig fokusert, så det gjør jo også jobben enklere. Hvorfor? Du fikk jo kursbeviset ditt rett før du reiste ned hit, eller omtrent når du reiste. Og da, som du sier, første praksisjobben sånn sett. For både gutter og jenter inn på trening her. Hvordan synes du de har klart seg, og hvordan synes du på en måte har vært å lede dem? Jeg synes det er bra kvalitet på så å si alle sammen. Formen er bra, og selvfølgelig litt å rette på, men de lærer veldig, så ja, det har gått veldig bra. Hva med deg selv, hvordan føler du at, på en måte, hva kan du ta med deg av læring selv inni videre som personlig trener av de 2 ukene her? Nei, altså, det har jo vært en erfaring hele greien, og ja, det å måtte planlegge øktene og gjennomføre de. Så ja, litt passe på tiden og ja, egentlig mye. Ja, tusen hjertelig. Ja.